støvler. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Flopp har en jobb til Bing i dag. Kan jeg hjelpe til, Flopp? Selv sagt, jeg har en super jobb til deg. Vi må ta ut båset. Ok, Flopp. Jeg er en god hjelper. Absolutt. Går det bra, Bing? Ja. Det har regnet. Vi tek på støvlene dine, Bing. Hei, støvler. Jeg har en jobb til deg. Hallo. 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 Jeg må bli med ut og holde føttene mine tørre. Det stemmer. Føttene dine vil få det fint inni der. Er du klar, Bing? Jep. Jeg er klar. Come on. Vent nå litt. Ok, Bing. Nå kan du putte bås i båsdunken. Æsj, det lukter så ekkelt. Jep, bås kan være litt ekkelt. Vi leter et låke nå. Æsj. Flopp, du har ikke puttet båset ditt opp i båsdunken enda. Men dette skal ikke opp i båsdunken, Bing. Det skal til resirkulering. Hva er resirkulering? Vel, nokre ting trenger ikke kastes. De kan få en ny jobb. Som denne flasken. Den er helt bulkete. Jep, men den kan verte til en ny plastikting. Som en kopp. Som pingvinkoppen min? Ja, akkurat som den. For en flink flaske. Ja, visst. Hva skal denne verte til, Flopp? Kanskje en bøtte? Eller en dokost? Du kan verte en dokost. Ja, for en heldig resirkulert ting. Kom an. Må vi gå inn, Flopp? Støvlene mine liker å være ute. Splash, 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 splash. Ok, da, Bing. Støvlene mine vil gå denne veien. Greit. Hva er det, Flopp? La oss gå og se. Kom an, støvler. La oss gå og se. Splish, splash, splish. En snigel. Flopp, det er en snigel. Det er snigler som har laget sporet. Si hei til snigelen, Søvel. Hallo. Hallo. Flopp, hvorfor er det så mange snigler? Sniglene liker seg når det er vått. Og blomstrene. Liker deg også å være våte? Ja. Blomstrene elsker vatten, Bing. Akkurat som støvlene mine. Støvlene mine elsker vatten. Splish, splash, splish, splash. Støvlene mine liker å splish, splashe. Wow, støvler! La oss lage et stort splash. Splish, splash. Flopp! Bing! Foten min er helt våt! La oss se på den. Du må dra hardere, Flopp! Kjære vene. Det er ganske vått. Ser du? Der kom vattnet inn. Støvelen! Du skal ikke være våt inni. Kan du fikse han, Flopp? Jeg tror ikke jeg kan det. Det kan hende det er på tide med et par nye støvler, Bing. Men jeg elsker støvlene mine, Flopp. Jeg vil ikke kaste deg. Båsdunken er ekkel og lukter grusomt. Støvlene mine vil ikke like det. Ok. Kan jeg ha deg? Ja. Vi kaster deg ikke i båset. Kanskje vi kan finne en ny jobb til deg? Hva slags ny jobb? Jeg vet ikke. La oss gå og se. Skal vi det? Ok. La oss ta av de våte sokkene først, Bing. Det var bedre. Takk, Bing. Det kjennes herlig, Flopp. Splish, splash, splish. Splash!
Snigel, jeg har et nytt hus til deg. Aha. Inn her, snigel. Vel, jeg tror at snigelen liker sniglehuset sitt. Se, den passer. Det gjør den. Det er en fin jobb for støvelen. Å, det ser nydelig ut, Bing. Du har resirkulert støvelen din til ei støvelpotte. Støvelpotte? Nå er du helt resirkulert. Jeg fant en ny jobb til støvelen, Flopp. Fint for deg, Bing. Og fint for deg, støvel. Jeg hjelpte Flopp med å ta et båse. Det som skulle til resirkulering. Og da tok jeg støvlene mine ut i regnværet. De liker å være til våte utenpå. Men de holder føttene mine tørre på innsida. Men så fikk støvlene mine et stort hål, og det var ikke bra. Men jeg ville ikke kaste den i båsdunken, for støvlene mine ville ikke like det. Jeg puttet blomster i den, så den ble resirkulert. Og det er mye bedre, for nå støvler jeg en støvelpotte. Resirkulering, det er en Bing-ting. Liker du den nye jobben din, støvel? Potet. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Sulla gjør hagearbeid i dag. Se hva vi har her. Vi er heldige i dag. Er det en skott? Nei, Bing. Potet! Ja, Sulla. Jeg plantet bittesmå poteter da det var vår, og laget det koselig til deg i jorda. Og så vokste jeg og vokste som deg og deg. Men hvor leis? Jeg passer på deg. Veldig nøye. Kan vi ete deg? Selv sagt, men vi må forberede deg først. Men det er jo skittende. Det gjør ikke noe. Vi skal vaske deg inne. Og vi kan bruke dumper en del pando til å bære deg. God idé. Så da, Bing. Poteta har jo et ansikt. Hun smiler også. Hun liker oss. Ja. Hun har i alle fall en stor nase. Potetnasa. Hallo, Bing. Jeg er potetnasa. Hallo, nasa. Vi kan ikke ete potetnasa. Det kan vi aldri gjøre. Vi kan passe på henne. For evig og alltid. Vi kan passe på henne veldig nøye. Men potetnasa varer ikke for evig og alltid. Vi får ikke. For om du ikke eter deg fort nok, blir det dårlige, og da må du kaste deg. Æsj! Ta det med ro, Nasa. Vi skal ikke kaste deg. Kom igjen, Nasa. Hopp! Flopp! Japp. Vi har en potet. Hun heter Nasa. Hallo, Nasa. Hun ser ut som en veldig glad potet. Hva er det? Vi passer på henne. Vi må vise Nasa rundt i huset. Ja, du vil like deg her, Nasa. Her er det sklie. Vær så god. Tusen takk, Flopp. Kom igjen, Nasa. Dumperen er for stor. Hun kan dette ut. Nasa trenger en barnevogn. Ja. Den er her. Dette er her, Nasa. Dette er vognen av din. Dette er doen. Må du på do og tisse, Nasa? Nei, må ikke. Jeg gjorde det i sted. Men jeg er sulten. Men da kan vi ha et teselskap. Kom igjen, Nasa. Ja! Nasa, ups. Du må sette deg opp. Unnskyld. Her er teen din, Bing, og melk til deg, Nasa. Hva et potet, Nasa, Sulla? Brokkoli og sjokoladekake. Nom, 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 nom. Takk for maten, Sulla. Jeg tror hun vil leke nok. Hva skal vi leke? Vi kan skli.
Hun er for lita. Kanskje hun blir redbing? Jeg skal skli lag med hun. Wee! Hun elsker det, Sula. Min tur. Ok. Kom til meg nå, så. Wee! Hun elsker det faktisk. Igjen, igjen. Hold far fortere denne gangen. Njom. Du må være forsiktig. Jeg har det. Ta hun. Nå så. Nei. Nei. Nå så. Sula, vi øydela nå så. King, er det noe gale? Hun mistet nasa si. Ufta. Var bare to av. Jeg fann hun. Ja. Nå kan vi reparere hun. Hun vil ikke feste seg igjen. Vi øydela nasa. Det gjorde det vel ikke med vilje? Se hvor mange poteter jeg har plukket. Nei, men hva har skjedd med nasa? Vi var ikke forsiktige, og hun ble øydelagt. Ja. Hva skal vi gjøre, Emma? Tja. Vær så snill og ikke kast nasa. Det skal jeg ikke. Men husk, poteter varer ikke for alltid. Vet du hva? Det er noe annet vi kan gjøre. Kan hun vekse ut en ny nase? Nei, det går ikke an. Men husker du hvordan de små potetene vokser og vokser, som deg og deg? Så, om vi planter nasa og nasa hender, kan de vekse til nye poteter. Vent, et øyeblikk. Stakkars nasa. Her, sett nasa i denne potta og nasa hender i denne her. Vil hun like seg nedi der? Ja, hun har det koselig i jorda. I kosejorda? Jeg skal passe på deg veldig nøye til de store. Ja. Fint for deg, Bingeling. Og fint for deg også, Sulla. Jeg og Sulla fant en morsom potet, og vi kaller henne for Nasa. Og vi ga brokkoli og sjokoladekake. Men jeg glemte å passe på henne veldig nøye. Og nasen har vært ødelagt. Så Emma viste oss hvordan vi kunne vekse nye poteter av nase og nasehender. Vi satte dem i sola og vannet dem og ventet og ventet. Nasa varte ikke for alltid. Men se, hun vokser til å bli nye poteter i staden. Å vekse poteter, det er en bing-ting. Se, babynaser!